som det sutja i føresko King James, så navnet av høvdspersonen, Jesus Kristi. Det skriva ørvelse enn til skriva det og det. Kristus vil se ha. Ja, men kvært, du ikke up to date, altså, varst du ikke til at vi skriver ikke se og i føreskolen, se ha engst og tugst og så, vi en parster av Skandinavia, og her man lengst han brøyta til K, altså det flere 100 år siden, var ikke autokjur, jeg var et vel av det. Og et vel av det. Men det har en andelig antydning, og la meg si at for han at han lyser og viser til og minner leseren av til hvor bøk det og minner også til at kyrkjan og kyrkjobibelen og lutherska kyrkjan i det ferden atter til Rom. Hun skriver under konkordat i 1992 reformasjonen ivestein. Vi skal huske om det. Andre måneder med åkken katolikkene og nå ferder det atter til Rom. Og babsaner hava sutt, og tar så av grøyer, tar sier seg være, hava klarere støv, og det øyneste som skjer tar av, og det øyneste som vi tar med til døperen. Det det øyneste. Og at tar utanfor, men tar veksa innatter og i ta større økumeniske kyrkjen. Det sørst du. Nekva stedene. Føreska King James viser og lyser til at hon skjer seg av fra alle svassen og reiva gassen. Tja Victor og Dahl. Reiva gass. Hon skjer seg av fra tog. Babsaner du ikke ganga benta kom til Kristus. Og det er bare Kristus. Ongan du Krist, eller Kristi, eller nekka. Det er bare Kristus. Babsaner har åpenbart ikke tar ikke målslige utgjørter, altså. Victor eller nekar, altså. Her er ikke du nekka. Og jeg føler det, tar jeg anker. Og sørste vi ikke skriva en mever til meg, jeg synes ikke det, hatt en mever som brukar Victors av Bibel. Så som han skriva i Kristus, var det en heimamsjønner som så han i benta. Krist, hva ISTI fra Kristi, men babsar og tar som brukar Victors av Bibel fra Kristus. Tar du ikke ganga benta, og vil ikke. Det det målslige. Men tar man ser at her og leser at det fyller en ande vi, du blir pastor av en andalig dimensjon, som suttje på i det som råten, og råtnar bare mer og mer, tog at det fyr alt og på til økumeniske togbreidene. Det fyr til alt løyter sammen, og felags sangmøte, felags ditt og felags datt, tvørkirkelig ditt og tvørkirkelig datt, og så blev det alt vove sammen, og så skal det alt være ått vid rom, om man hadde høyla. King James Bibelen en jøgnon sørga protestantisk Bibel. Året fremst i King James Bibelen kallar pavan for syndaren mann og i foråren. Og han hever stempel fra drottningene i Bretlandet. Og Bibelen vil vattla prenta utan foråret. Hatt tilåkningar epistelen som var lesen for konge da Bibelen ble given James konge i 1611. Eller dedikere, eller jeg ikke given hånden, så det altså, det var han som sette det i gang, men det var ikke gjort for han, det er gjort for Herren. Det er gjort for Herren. Men så to åpner først King James,
Kristus. Og I omgående Kristus hva er det for noe? Kristus. Vi ser her. Og så det en annen grunn til det at Kjolt Luther skriver Kristus vi ser her. Og til første uslensko, Oddur Gottskálksson og han sjálfur Guðbrandur Þorláksson. Oddur Gottskálksson 1540 og Guðbrandur Þorláksson 1544. Tar skriva av Kristus vi CH. Du tar vær felags i alla reformasjonerna. At man brukte til stavsettingene for Kristus. Og jeg har spurt om han kvoi, og han sier til at det var en uslendingur, teologlærdur og prest, og at det folkaskolalærdur, og her at han dog nudjumal. Sørste snakka vi han lærte først på et halvt år. Jeg spurte han kvoi at det er, og han var også lært grekst og sørst. Det tog at man heldte til at i gamle griskon at du var fyseljau. Tog at man skriver det vi X, eller okkur så, man meter at det var fyseljau. Tog skriver man CH og ikke K. K bare K, men CH inneheldur Det för ett ombåt här. Och så jag vet att det hållt att du pura alltså nej. Att det just du först King James. Och välvidande allt spott och allt lässe av gas och mycket man för att få från tyckon Reverend Lorstenton. Reverend Lorstenton, ja. Vad säger du så? Tog till lite digrar andali revhaxt och till att tyckner attan från Satan och pavanen och det. Det är helt lätt att säga. Och till negla det gera. Till inte att säga att i mun till att det gera det. Inte näka som helst. Jag konstaterar när jag gjort och brukar ljöt årunda och kalla det ljöt. Tilslött. Det är kan vara. Det som är ljöt till att göra det. Och här måste vi vakna. Och det kan säga man och revidera det kon. Vad är det för folk? Så att jag finns ju alltså en nya bibel av förskon. Hon fundamentet. Jag vill fullständigt kvätt mig av från Falkarkyrkan, Heimamsjön, Babson och Pinson, hela skrampen. Och det är fundamentet. Det är det som stand innanför det. Och förrår i King James till tutt. Paven vill kalla för syndaren med överin. Och fortsättande är av arbeiden är pavalir personer. Det ständer också i förråren här. Pavalir personer. Tar pavalir personer. Tar i bibelfännen till kyrkene. Det är allt pavalir personer. Revrenter pavalir personer. Bispor. Och en annan revrenter pavalir personer är han själv. Debes. Det är allt revrent och skutbort av det. Ja, det menar jag. Det är inte för exakt. Skutbort. Fullständigt blåst. Så att, ja, Kristus vi ser ha och först King James. Just väl. Så säger du, ja men, alltså, vräkade så allan kristendom i förrjun, nej, jag vräkade inte allan. Jag vräkade inte mer än det som falskt. Men Falkarkyrkan, som i det styrer handan vägen,
og en parster av Heims lutherske kyrkjene, som nu har byggt brygg til Rom. Du varst det? Det er fullstendig vrekje. Det vil si at hver salmer av føreskon og syste alt og heser alt. Her som Kristus stender ved K. Her dømer faktisk førska King James til som hatte folkekirke Kristus. Hatte folkekirke Kristus. Vi synne Dals Alexandersko lorstenda Bibel, men King James Kristus, han sanne. Sjalt hans navn stavast arvise. Sjalt hans navn stavast arvise. Og hatter han. Ja. Nu dette egnen i Johannes 4, 42. Og søtte vi kvinnerne, nu tryggva vid, ikkje vegna tøyna framsøgnen, til å vite av hørst han sjálfur, og vite at hesen veruliga Kristus, frelsare heimsins. Ja. Vi som brukar King James, og King James Bibelen inneber og til grundalegi at hette fyrir bibelutrykkvande, sannar protestanter som skulle heldur kvettast av hals eller brennast av bale, enn at avnokta sina protestantiske trykv vid bøydjokken ikkje fyrir neka eukaristiskt altar, her som lærerne han bøygti her, ta du svalt, ta du enda bitan her som du eti Jesus, ta du drekka den sjatten her som du drutja hans her blau. Pissu på bøyr. Hvis du ikke frelstur og ikke hever eti han atlan og høylan longu, så fast du ikke. Så det som lutherska kyrkjan lærer, det egentlig transsubstantiatisma, transsubstantiation, som en katolsk, babylonisk, det her, ja, kannibalistisk læra. Og hatta var eitt av de punktene som John Wycliffe var sterkast i møte, som han skriva i møte, det var hans oppenbering vaks og vaks og vaks som han studerar i skriftene, og det var det sørste han kom til, det var at transsubstantiation en satanisk falsklæra, som han så skriva i en bok om, og det var nek folk som så ut det, og hva gjør det kyrkjan, den ståra hårde kyrkjan, drep oss falskene, brende deg og drep deg. Så er det en kyrkja, som kallar seg kyrkja, som dreper folk for ikke tryggva, så som de sier til øya. Det ikke Jesu Kristi kyrkja. Og den kyrkja som vi gjørst her, mer enn nekkar annar instanser gjør, katolska kyrkjan, til helvetes vi henne. Til helvetes vi Vatikanen, til helvetes vi Pavastølen. For så må jeg la minne, bånd frem han. Hvis Luther var her, og jeg ser støvna, at han kyrkjan som ble stående, ta protestantisk kyrkja, for ut fra katolisismen. Men i det runnen saman at vi at det lorst i her. Han hevja sånne rødd og skriva og barst som ulver og skau, det hei han, for jeg bjerga døy. Og han har sagt sannløkan som han avduka at paven enn antikrist. Og i 1504 til point 18 av reformasjonen så ble nekka stående innenfor katolisismen som øyder kontra-reformasjonen. Det var jesuitaner. Du har Jesus å gjøre, men det var ikke vi Jesus å gjøre. Det var en fyrverande spanskur hermaur overste som Ignatius de Loyola, som fikk valgsignelse under pavan at føre
Han herfer kostar hva det kostar ma vi öllum mittlum a berja nye reformasjonene. Og tar vokse og blev så rævligere. Og mitt i 1800-tallet blev der landsforvuster ur 70 London i Europa. Kvoi? Tog tar vare tiltidje under. Altså tar brukte spionasje, men ikke bare til tar infiltrera og ville slippe inn i kongshuset, inn i bibelskolan her, inn i atlan, varst du, hemmelige, snukte seg, for at infiltrera, for at koppa det, for at rondja det. Og tar Sverige øy at han kunne bruka øyderkoppen, altså øyderbikare, de kunne øydra eller stinka protestantiska kongar og sånne hva. Medan King James-bibelen ble tøyt i England, så var han selv King James satt av Skottlandet og fyrst av Bretlandet, kongur i Bretlandet som du vel vita, og han var protestantiskur. Han gjør det katolikken og ikke, men tar mistu valdet, og det tålte der ikke. Tar vil det hava valdet her. Så var en jesuitiske oversten, hakste jesuiteren i London, han byrja i det vårt. Sett en ikke gang til at han skulle sprunge the House of Parliament opp. Tar kjøpte seg så, eller løy av seg et hus som la tatt opp et, for jeg greva fra. Så grev det her i et halvt år. Og visste du til at Tinge, bretska Tinge, skulle møtes 5. november 1604. Og tar at det var sprunget alt i luften. Da hadde du sett 36 kruttonner under her. Men det ble avduka. Anker til å leke ut, og tar løyde av grud og funnet her. Og funnet det at det var jesuitane, og tar du hongter. Det var kilo ut av. Det som at la vi slug om middelen at forkoma stjøtnen og takke iver landen, det ble hongt, ikke kort i fangsel. Hongt. Og jesuitane, ja. Landsforvuster i 70 London midt i 1800-tallet. Men så byrja der atter. Tar ikke horvner. Og det som jeg vil si at det er det som jeg vil si til det er at paven som nå er Francis Pavalorstende, han skal jeg si at det er først jesuitter at gerast pave nekrantui. Og 600 år nu blir svarte paven knapplega kvite paven, men han er jesuitter. Ja. Og nu var fyrir slangan, hon er så fundig og snild. Det vil at koppa i. Det som jeg ville si at det er hei Luther kom her og sæst øvna, og i luthersk og kyrkjene. Han har sagt, vet du kan heve en kyrkje hvis du vilja, men handan kyrkjen skal ikke kallas etter mine navne. Det har han sagt. Tog i tid er det runder saman at vi katolisismena. Og katolisismen er kyrkje antikrist, så paven er antikrist. Så mye visste du alle reformatørene, selv John Wesley, og Spurgeon, og Luther, og Calvin, og alle tar. Det var ikke bare påstander, når tar prekvad ut fra skriftene. Hatte er han, at synderen er maveren, og sånn test 2, hatte djaur i oppenberingen 13, selv om han ikke, den endelige er ikke kommet, så er det ikke alt det her, at det ikke kom jo versk, men at det er tann og i andan, at det er glæt nasjoneren, at det er antikrist. Og den endelige antikrist,
Det ser så snart ut som han kommer att vara, du vet, det här som där nu arbetar för, det här ena heimsreligion, det kommer att komma i jögnen. Islam, katolicismen og frafallen kristendommer. John Arnott og Kenneth Copeland og lorstendar som hala at sunnar blindu seier atter under antikristi Rom. Men så tar det her kommer hava fulla boning, du vet, vera full bona, så kommer det være øyn. Nu hever katolicismen øyn mann. Islam bor etter søgnen øyna manne, en Kristusfigur som tar kunde kalla den Kristusfigur, eller hadde kalla den det, så at man ikke det. Ja, en Kristus, en antikristus, så det det som man verer. Og Islam bor etter søgnen 13. imam, Mahdi. 12. eller 13. Jeg vet ikke til meg lykka fort. Men det er den endalige paven. Han er en heims politiske figurer og en heims religiøse figurer. Det er vel vita at Djævsens rujtje, antikrists rujtje, hever vært nu flere 100 år, 300-400 år, hever haft tro på en steg, ja. Den atrunarlige fauteren Rom, Vatikanet, Vicarius Filii Dei, Dux Clergi, og alt dette forskjellige. Sacra Lux Dei, alla som navn og 13 tillsammans tjeva 606. Det paven, det er velvita, det vet vi. Vi diskuterar det, vi fortelja det er så. Futjarlige instanseren tjøysen her, det var også kalla the white power structure. White power structure. Tar råa allan heimen, det frumurarar. Det er Knights of Columbus, Knights of Malta. Det er riddarar, frumurarar, riddarar fellesskaper. Og spørst du meg, så alt mørla menn en parster av oss nere. Øysene Lions Club og Kivanes og alt det brasi. Det er akkurat som jihad, det kommer så av skildet i øynar faso, for å vinna folk. Øysene låsjonar, øysene såsnar. Det er å vinna seg folk fra ungen åren, ja. Vil du ikke øysene blå parster av hesson, øysene så kommer du inn i det ordentlige. Og så börjar du bli en frumurare. Trygg vi, det er så. Jeg faktisk, jeg visst ånga løt du at det er så. Så er det her som heter the white power structure. Og det ræver alla hjørna, faktisk. Det valgte alla hjørna. Og høtti ut høy paven. Og øyelig høgt, en høvetinter ut høy valdapyramiden østene bretska kongshuset, drottningen i Brettlandet. Og så at paven, varst du, kvite paven hever vært han religiøse løyeren, og svarte hever vært en politiskur, avkjønligur, og i Amerika snakket han ikke om deep state. Deep state, det er skuggastjøtnen, det er egentlig tar som til lukka mykje hver valdur, tar djeva på, og tar kunne bare legge press og høyta stjøtneren, eller forsetan som du skal gjøre som vi sier. Annars hendet det okkurst. Og det hendet, du ser i Amerika, synes du, holdt du ikke årene, hvordan noen presidenter er skottner. Det er alt bestilt. Det er bestilt. Og nå hendet det at han
politiske paven som den svarte, Jesu ytteren, nu blevet kvite. Så nu renner det sammen i 8, samtidig som katolska kyrkjan fører en herfer vi kristlam og alt det her. Det skal bli 8. Og det var i 2016, 16 og 18 var det fullt av reklam og i Brettlandet og Amerika. Her som paven og en imamur og onkur hinduar, det var bau og sånn. Vi da ein god, alt det her. Hadde fullstendig falskt, det var 1000 kjentuna Bibel. Og så allikevel så blev protestantiske kyrkjene så blindar og druknar til lesa hva til grad Bibel. Og til grad Bibel slett ikke røynar. Til vi det slett ikke vaska og sånn. Det bare hentan som vaska det ordentlige. Men du er slett ikke vaks til at elska henne. Du måste elska henne. Og det en grund för att jag bara sagt som så var skvätt. Hon snedig, hon skriva en Arve som alle, men hon kräver till att du älskar henne. Ja, men är inte det som Guds folk skulle då? Så ja, men hon kräver till, ja, jag kräver Guds till. Så tack till att älska Guds ord. Och Guds ord är inte Bibeln till all. Kan jag bara hälsa där. Eller Bibeln till Victor. Guds ord av förskon King James. Eller Jehova vittne Bibel. Dalsa Bibel så nær til å være en Jehova vittne Bibel som kan være. Det så mye kjelder underliggende her. Vatikanus og Sinaiticus. Det det mest korrupte handlingen som finnes. Og det intakt, tror jeg at jeg vil skrive i Djørakin. Men det vel vita at det av Alexanderskon oppruna, og Alexander var høvesettet til gnostikeren. Og du finner fullt av gnosticisme i her. Så det ikke Guds ord. Jeg leser ikke hver seg vet, at det ikke Guds ord. Det kan innehalda nok til å bli frelster av, etter, eller vi. Men Guds røyna og polere av varvåta skoira år det ikke. Men det King James. Og tog østen føreska at hon lykka, skal jeg si der. Hon lykka. Enska King James krever østen til av folk at jeg elskar Guds ord. For jeg behøver å lese det. Det en tunge støyna litt, men du klarer det. Vi Guds anda og ter, og vi tog kærløka God djever der til sitt år. God djever kærløka til sitt år. Det stender om til sånn at Thessalonikerbrev 2:20 at de møttøk ikke. Møttøk. Hvis du fyrir møttøka, så det til at nekka vil bjøa til, ja, jeg vil møttøka hetta. Til en gava. De møttøk ikke kærløka til kærløkan til sannløkan, at de måtte være frelst. Måtte være vi edd i edd. Det merker måtte blive. At de måtte blive. That they might be saved. Det stender ikke at de ikke hadde sannløygan, men de måtte ikke kærløygan til sannløygan, at de måtte være frelst. At merker fyrir at, så at, til tess at. De måtte blive frelst, måtte være frelst. Tog sender godtøymen kraftmikla vittlo. God sender dem kraftmikla vittlo at de skulle fære tryggva øneliggen. De vreka sant, du stender ikke i mine. Og du stender omgang just det andalega. Til alt du en gongt. Andalega det ikke bare stilt vatten. Du stender jo under sådla så, og tjokken frelstu som vil følge Jesus, her genga vi det møtestreimen. Så vi må alla tøyna strujast. Og djevus du genga, sagt du, a genga møtestreimen, ikke til, det kan ikke uirokna til bare at slå seg til tals, og søkja å være vinalig vi ødel, og hava ødel til vin.
Du kan ångan til hava öll til viner. Det er for derv. Det kommer at skapa spittlo ut her. Du teg kom a spittla til. Du kan ikke hava öll til viner. Du kan ikke hava Guds fudjendar til tuna viner. Sødna test 2 fra 8. Og ta skal hessen vante vir oppenbera vår, kvann Herren skal opptæra vi andan av munnesøynen, og skal øya vi bjarsløgan av komesøynen. En ta han hvers koma etter virskans satans, hette han endalige antikrist. Hette det sørsta djaure som kommer opp. Men han langt her, anden langt her. Det anker som sitter hans her ståle, for det er paven. Til paven utøver langt her. Han sier seg langt være god. Han sier seg, han sier seg være vikar Krists. Så to personlige i hans her sted. Det ikke personlige i hans her sted. Ønsken utan høyla janten. Virskan satans vi allar kraft og teknon og likvandi undrun, og vi allar vittløyli semi av euratvis i uithøymon som glætast. Av tog at har tåg ikkje møte kærløygan til sannløygan, at har måttu veri frelster, tar tåg ikkje møte kærløygan. Nei, tar låta gleppa. Det fører fra boi, og det sørst du ølja kjøtt. Så gengar nokre få år, så kjenner du ikkje så falskjen i attor. Det ikke til å kjenne atter. Tog at nekka, de høyde på en måte sånne vidjenar tog. De høyde sånn chans. Og god hever prøve å konfrontere deg, prøve å rette om nekka. Vil du hava det her? Og de sier nei. Og spørs du med, så det øyelig ofte til folk og i andalien sammenhenge du mest interessert i religionspolitikk. Det en politikk som gang fyrir seg, og det en kapping om neka. Det altså, hver stidler og bare interesserer i hva Guds ante, hva vil Guds ante? Hver stidler og gjør det? Nei, det kappast, og det vil jeg vise seg. Og hva trenden? Hva gjør det? Ja, men hva gjør det ærestand? Hva gjør det nå sør ikke? Hva gjør det? Jeg ser løyeren innenfor karismatiske rørslene i USA, Vineyard, et eller annet i Tulsa. Hva gjør det her? Tar snakka vel om katolikkene her. Nå får jeg tar til Rom. Og så gjør det til det kunne øyne klare til affære. Jeg vet det. Tog jeg bare så evig glad for å være utenfor i alt sirkuset. Utenfor det. Og vi har bare stående en lille husmån i høyt. Det bare noen tanter. Jeg vet ikke om det kan være fyra enn. Det er trutjer. Og ikke kunne folk over igjen. Ja, men hikk. Jesus heier bare mannlige apostlar. 12 mannlige apostlar. Så at, så du tar det ikke ble klett fast og tan ordentlig, tan riktige sætjen, altså. Så det, så blir det lykka som det var i begynnelsen. Ja. Det er det. Hekker, og salme 130. En salmer av David. Salme 130. Vers 21. Hætti ikkje tøyr og herre, som hætta te. Og det ikkje harmor iver tøyr som ryser opp i møte tær. Hætte tøyr vi fullkomnen hættere. Rokne tøyr munar fudjendar.
sier kong David. Jesus kallast sonur Davids. Han av Davids attolinje, og hans valdastøvler som Kristus kommer å sitte i Jerusalem, øyder sete Davids. Han kommer å sitte i Davids støvle. Og heter han David som skriver dette. Han spyr, hette ikke et høyr og herre som hette til? Hvordan vil Jesus ta han Jack, og folk var futjender av Guds rydde? Hva var futjender av Guds rydde? Ta religiøse løyerne, farsierne og ærer. Tar så du her av Moses har stålet og var hyklare. Tar så du falsen at her skulle gjøre hatt og hatt, og tar gjør du ikke sjálfur. Tar var hyklare, sa du. Og tar lov alltid ut i etter at gjøre for tre. Og hvordan sverre han? Tøyn hyklare. Tøyn hyklare. Ja. Og han avvarer falt om ikke å fylke dem. Ikke å fylke dem til at tar sier hva de skulle gjøre, men tar gjøre det ikke ved øynene fingre. Og i Lukas 6:26 sier Jesus, «Voi tikkun tar alle menn skulle tala vel om tikkun, til såløs gjør det tar fetra vi tar falske profetaner. Tar tala vel om ødl, tar fetrar tala vel om tar falske profetaner. Hvordan tala tar fetrar om tar sånne profetaner? Ja, tar blir støyner. Voi tikkun tar alle menn tala vel om tikkun. Voi tikkun tar alle menn tala vel om tikkun. Tar nekka gale. Det såløs gjør det tar fetrar vi tar falske profetaner. Tar tala vel om tar og om, ja, til søgnlatende om alle, men tar god sendt en sannan profet, han ble ikke vel tala om. Faktisk omkant du. Vil du tjene herren, så gjør det klaren til å være spotta igjen og baktale igjen og bli løyen om, og vi åren, ikke fysisk støynen og det, men vi åren støyner til deg. Gjør det klaren til det. Jesuitaner har etet seg inn av Bretland. Tar heta Bretland. Og jesuitaner har det så at hender nekka i søvende, så gløyma der det og fyrirgjeva det ångan du tar skriva det nyer og tar boi etter ratta tøymannen til å gjeva hevnt. Tar blod blekkar ut ur Bretlandet ta atna reformasjonen at du varst, og tar løyer blod hongt ur her, tar haft sånn ekva skam i Bretlandet, og 5. november kvart år i Bretlandet brenna bretar en mann som der bygger straie, og det kallast Guy Fawkes Day. Og det var han som rønte at sprønja King James i luften, han er et Guy Fawkes. G-U-17-I, F-A-W-K-E-S, Guy Fawkes. Da jeg bor i Hetlandet, ta minst jeg her, 5. juni, ta hendt jeg her hvert år, Guy Fawkes Day. Men nå ganger tøyen, og nå har der etis inn av nummer 20 Downing Street, og til vårt, tar og det jo jesuitter, skuggastjøtnen i Bretlandet. Og i 2011 eller 12, var det oppgiver nummer 20 Downing Street, her en sånn halvmanne, og så sånne straler utfra, var det i horene. Knappelig av en morgen så sutja det til at logo i tja jesuitten løyma ui her. Det lukka som en puikur, og så en sånn slanka. Og en puikur og en slanka. Og en puikur og en slanka. Og i ødlensne ruten, sånn trykanten rundt om her. Til et hemmelig tegn tar vysa til at nu vi her. Så tar jeg tidsi iver i Bretlandet, og tar skipa fire og føra propaganda at islam skal være velsatt, og med kristendommen, sann og kristendommen skal ikke retten til her i Bretlandet, det skal være forbøy og straffbart at avtale, det skal være altså launar om hate speech, og tar finne på alt det her,
att det kallat av att det islamofobia. Kvar reist ikke islam, tar man ser hos islam er? Islam er heter og mor, og anna. Jeg var akkurat sitt i hukket etter noen i Birmingham i England, en unge med over 28 år, han konverterade till islam till han var 18. Men fanns också näten en som heter David Wood i Amerika och han lurte efter hans videon till en kristen doktor som känner islam så väl och är för att avduka det. Och han är frälstur. Och han ser knappt, han inser att Mohammed är slags några profeter över. Och han rymmer ur islam. Och vad händer? Han gånger till förstånd, han kommer bilar och prövar att köra han iver, han bryter halsen och hötte och allt det där. Det var och så börjar han hemläser, han bor i en kammare här, knappt kommer in här vi och bäj stinker han i armen och skjuter han böjne. Tog han var under ur islam och var börjar att avduga islam. Hatta en fria religion? Tid som kallar islam fria religion. Det är devilrent. Och tid som kallar det kristen som kallar islam devilrent. Fria religion. Tid är tvåfalt devilrent. Det kan det där. Och blinda. Så Jesu ettan har tidsi iver i Bretlandet. Och till alltså Bretland är inte till att känna attor från 2008 till 2019. 2008 kunde du gott stanna ute i göten och prätika. Jag minns det väl. Men det ständ du nu som en kristen och prätika ute i göten i Bretlandet. Det gänga inte några minuter till över Hapsauer. Det kommer två politister här. Tacka det bara. Och du spyrs vad är så akkurat för? Nej. Onkur är förkläja. Och kvar låt du bråten du vart inte. Du vill bara teaching. Och tar arbete alla till att ätas in av talefralse. Och till man säger också ner i färgen att alla säger att har hört vi härfören som skulle talma hate speech. Till härförer som jag hette. Jag hette det lär om hate speech. I hette lauer som skulle pröva att täcka mot talefralse. Jag ger omgående mot talefralse fram här. Det kan bara knuppen in till ljudgrån, just väl. Det som jag måste säga till det att vi må ödle standa upp att ha sig värja okkara rattender och fralse. Vi må bruka det. Så långt som vi kunde. Så långt som vi kunde. Ja, hvis vi ikke brukar det så gånger stått og inntil vi bara rant fra okon. Og jeg må si at akkurat som er i 100% og i møte Brussel. 100%. Ja. Vi skulle slett ikke færre på i det. Jeg behøver ikke. Og ikke i behøver ikke listra ordrar, eller teka vi ordrar fra tøymen om nekka som helst. Slett ikke. Eller leta omheimen styre og nu det kommet så lengt. Ja, hva det kommet så lengt? Godløse og frafall. Det det eneste som kom lengt. Vi skulle standa fast vid det som vi vita, det retta. Halda fast. Og varvo i okkara kristne hevd. Og hver hun bygd da? Protestantiske bøyblene. Først King James, just vel. Så at det skiljer du at ta inn og pava ståleren det som han og ta inn og paven antikrist. Og ta inn kyrkjeratningarna gjør sånne kaos atter her, eller til her. Så
så skil du det at det andalir hårdommer. Tøy så greftig i året tal, det skjøtta mening. Det for jeg gjør der, det for faktisk for jeg sjokkera det. Og motivasjonen kærløyge trygt ut løy. Det er for jeg stod det og gjør der et slag i bøtjen andalesa. Ja. Du skal være tryggur til den herre frelsar i himmelen. Ikke hårast vi antikristi i Vatikanen. Det som hender til det, kjem du neka som helst i høstla vi katolisismen, så vil du drukken av alle henne hårdomsvunni, og det katolsk falslæra. Og helten av læren i folkekirken katolsk falslæra. Badnadøper, kommersjon, altarbore. Vi har ikke noe altarbor, vi minnast herran, ta vi brauda breie, vi nottrabor. Vi har ikke noe altar. Det var 8 altar til altar i himmelen. Det er neste altar jeg kjennes vi etter for. Ikke så vel.